Da er jeg her på Riks. Jeg tenkte jeg skulle vise hvordan det ser ut på backstagen. For det er mange som lurer på hvordan det ser ut backstage. Hvis du kan bli med nå, så får du se. Da har vi kommet til den kinesiske mur. Den er jo her, vi må ikke glemme det. Fin den. Men det finnes finere plasser, vi kan gå videre. Wow! Ja, det er litt langt ned her. Men det er ganske bra utsikt til gjengjeld, synes jeg. Litt borti det. Midt inne i bussen. Fin plass, fin stor plass. Masse kinesere her, det er det. Men det er egentlig ikke lov til å være her, så vi må komme oss videre. Så vi har jo selvfølgelig det rommet her, det er ganske fint. Vi har eget bad og sånn, det er egentlig ganske supert. Speil og litt sånn, selvfølgelig vi har jo egentlig ganske bra utsikt. Men det jeg egentlig hadde planen med å vise dere, det var jo faktisk det rommet her borte. Hvis vi går inn her, skal vi se. Si noe morsomt da. Skal jeg si noe morsomt? Ja. Er du klar over hvor vanskelig det er for meg å si noe morsomt?